Hei alle sammen. I dag, veldig spennende, vi skal snakke Advantage, og jeg har besøk av de som står for Advantage-program i Omega 365, Aslaug og Yvonne. Inni denne brosjyren så det mange spennende turer, fordi vi har lansert program for 2023. Jeg ser vi har Frankrike og vi har Faroe Islands. Hva kan vi se frem til i 2023? Vi kan se frem til veldig mange turer. Vi har faktisk 15 turer på programmet. Vi har 8 i utlandet og 7 her i Norge. Den første turen vi skal, går til Sierra Nevada i Spania. Der skal vi stå på ski. Skitur, ja. Vi har også en tur til Aberdeen. Aberdeen har jo mye historie. De har mange slott, og ikke minst har de skotsk whisky. Ja. Vi legger også opp til at vi har en påmeldingstur, der vi kan gå på disse klippene. Ja, for det litt viktig å si med alle turene. Du har et hovedprogram, og så det ekstra aktiviteter som folk kan velge ifra. Vi har middager i lag, vi har kanskje en lunsj i lag, og vi har en utflukt i lag, men så har vi også noen påmeldingsaktiviteter så folk kan melde seg på hva de ønsker. Eller de kan ta fri, og vi har også mye fritid så folk kan utforske plassen vi på selv. Og så det jo veldig eksklusive turer vi har. Sånn så Aslaug sa til meg når jeg begynte, at det kanskje en tur du ikke booker deg normalt selv. Sånn at du får veldig mye annerledes ting, litt eksklusive ting. Altså, vi skal jo fra nord til sør i innland og utland. Og vi skal jo innom veldig tradisjonelle byer som Amsterdam for eksempel, men det går jo aldri av moten. Altså, det jo den mest romantiske, vakreste byen i Europa, der det pulserer, og du har masse historie og kultur. Så skal vi jo også til for eksempel Færøyene. Det jo et uoppdaget reisemål som folk ikke kommer på kanskje å booke en tur selv. Sant? Og det noe de turer som får gode tilbakemeldinger. Pleier vi å legge opp til å reise der igjen? Ja, det gjør vi. Mange av disse destinasjonene har vi jo hatt før. Og det kommer tilbakemeldinger om at det var en kjekk tur, kan vi ha den igjen en gang? Men så spør vi kanskje hva var kjekt på den turen. Altså, turen til Alta som vi har lagt opp nå, jo litt sånn slektet til Island på en måte, for det en del av de samme aktivitetene. Og så for hele familien, klassikken til Dyreparken. Den veldig populær. Da kan de ta med seg barn og kanskje bestemor og reise til Dyreparken og bo i Abrahavn. Altså du bor midt der som sjørøverne Det setter ungene veldig stor pris på å få være med. Det har jeg hørt. Så det kan vi ha familie, men det ikke bare ansatte som kan være med på de andre turer? Nei, altså turene jo for den ansatte med partner, kone, mann, hvem som helst, eller venner. En venn, kollega. Hytteturene kan du ha med mange venner, sant? Der det større plass. Så det jo for de ansatte med deres familie og venner som vi vil inkludere inn i Omega-familien. Ja. Ok, så da velger vi de turene vi har lyst til å være med på. Hvordan skal vi melde oss på? Ja, og det litt viktig, tror jeg. For her finner du kanskje en favoritt, sant? Og da det viktig å merke seg at den åpner en dato og et klokkeslett. For det jo sånn at noen av turene blir jo fortere fullboket enn andre. Så jeg vil jo anbefale at folk bare melder seg på når de åpner, hvis de har lyst til å være med. Og noen tenker kanskje at dette langt frem, og ikke vet helt. Men du har 7 dager på deg til å ombestemme deg. Men uansett så ser vi jo at hvis turene veldig langt frem, så det mulighet for å avbestille senere også. For vi justerer jo alltid litt på antall og sånne ting. Vi har en del frister og sånn, men uansett så vil vi hjelpe til både med påmeldinger og kanselleringer hvis det måtte skje. Så vi fleksible.
Ja, for her det mye å tenke på. Det er store turer her, men vi har mye annet i Advantage som folk kan bruke poengene på. Vi har jo det som vi kaller litt sånn kveldsarrangement. Vi har familiearrangement, show og konserter, ishockeykamper og så videre. Vi har vel 2, 3, 4 arrangement i måneden som Vi vi har kjører. en aktive høst i alle fall. Ja, vi har det. Så da er det jo mindre arrangementer som ikke krever overnatting og reise og sånne ting, og da er det jo ikke så mye poeng heller du bruker på det, sånn at det kan du sitte og booke jevnlig egentlig, ettersom Ja, de hva kommer du har litt lyst til å være etter med på. hvert. Ja, det kommer litt etter hvert. Jeg følger med på hele veien. WhatsApp og Inside Ja. Omega. Ja. Ja. Men så har vi jo hytten også, Og vet så er det hytta. Vi har jo veldig mange hytter. Vi har 25 hytter i inn- og utland. Så det tror jeg folk setter pris på. Mye kjekt å velge ifra. Man kan fort komme i en situasjon hvor du har ikke så mange poenger i Advantage-konto. Er det ennå mulig å melde seg på disse turene, for eksempel? Mange spør jo oss, må jeg ha alle poengene for å kunne melde meg på en tur? Men det trenger du ikke. Du kan melde deg på en tur selv om du ikke har nok poeng. At du havner på minus, men du opparbeider deg poeng igjen. Så det er viktig å huske på. Og er det fullt på turen, så er det kanskje også noen som tenker at nei, da melder jeg meg ikke på. Men har du veldig lyst til å reise likevel, så meld deg på. For at deltakerlista lever. Ikke farlig å ta kontakt og spørre også, spesielt mange folk som er nye i Omega, og det er mye her. Asla, du har drevet med dette i 15 år, Yvonne ekspert med en gang, så det er bare å ta kontakt og spørre, sant? Gratulerer med en fantastisk spennende program. Vi er heldige som har dere som fikser dette til oss, og jeg gleder meg til å se hvor alle våre kollegaer havner i 2023.